Det er barndomshjemmet mitt. Der som det huset ligger nå, der sto det noen gamle tømmerbygninger som var sikkert flere hundre år gamle. Det har jo bodd folk her fra 1300-tallet, ifølge biskop Øysteins jordebok. Og jeg tror det har vært et vikingsenter her. For den flotte stranda, her kunne de da lande med langskipa når de rodde rundt kysten. De kunne komme i land og lage bål og lage mat. Og den stranda har sikkert vært strategisk, og så var det jo veldig flott utsikt på fjelltoppene her. Så jeg tror nok Olav Haraldsson har tatt seg en hvil her nede før slaget på Nesjar. Det sto jo rett utenfor her. Når far skulle overta gården etter bestefar, så ville ikke han begynne å reparere på de gamle tømmerhusene, så han fjernet de og bygde det huset der. Og legg merke til de murene, de er lavet av en stor stein som lå her ute, som er delt opp i blokker. Og så er det jo en frostfri kjeller. I kjellerhalsen der sånn, så kan du se at de har skrevet med blyant så og så mange tonn poteter og datoer. Og ellers så bodde det offiserer i huset. Det var jo gebirgsjegere som bodde i Antarsheim, og de hadde jo voldsomme beslag både under og rundt på støvlene. Og når de gikk opp og ned i trappa her, så ble jo det nedslitt her, de sier. Er avrundet kanter. Når vi flyttet, så var kantene helt nye, helt skarpe. Det var jo som sagt det eneste tyskerne sparte av våre bygninger. De ble ikke sprengt, de brukte materialene på forskjellige støperiarbeider og sånt. Så det er bygd i 1930. Jeg er født i bestefars kårbolig som lå der. Her ser vi sokk i kjelleren etter, det var en liten kjeller. Det var bare 20 år, bestefars kårbolig. Så lå våre driftsbygninger der borte, smie, hønshus, verksted. Alt det ble fjernet av en eller annen grunn. Det ble jo en veldig byggevirksomhet her under krigen da. Og da bodde jo vi fortsatt her, vi hadde jo dyr. Vi måtte fore de på båsen, for vi kunne ikke slippe de ut, for de sprengte overalt. De hadde per løpmeter for løpegraver, og da var de å gjøre for sprengt vekk stein. Så de la aldri noe over når de sprengte. Så det er også et kapitel for seg. Det store asketreet, det ble plantet av min bestefar, når han gifta seg med bestemor i 1891. Og da planta jo min bestemor samtidig den skjørpila som holder på dette ned, som jeg har satt opp. Så den er fra 1891. Den er jo veldig fin og den er helt utspringen da. Og her var jo bestemors have der sånn. Og så der lå kårboligen. Forholdsvis stor bygning. Den var bare 20 år gammel når den ble fjernet også.